Mitt navn er Maria, og jeg er her for å presentere Greenstock, en digital markedsplass for ombrukt byggemateriale. Målet vårt er å gjøre ombruk i byggebransjen enklere. Grunnen til at vi ønsker dette er fordi at klimatiltak i byggenæringen er nødvendig for at vi skal kunne nå klimamålene. Per i dag står nemlig byggesektoren for hele 40% av de totale klimagassutslippene på verdensbasis. I Norge så er også byggebransjen utrolig viktig for oss. Men her står vi også overfor problemer knyttet til bærekraft. I 2016 stod nemlig byggebransjen i Norge for hele 1,87 millioner tonn avfall. Dersom vi kan redusere noe av dette avfallet ved å øke ombruk, så kan vi kutte klimagassutslipp knyttet til både materialproduksjon, til transport og til avfallshåndtering. For så vidt så er det ikke noen ny sak det at byggebransjen trenger å bli mer bærekraftig. I de senere årene så er det blitt rettet mye oppmerksomhet mot energieffektivisering av bygg. Og i 2014 sluttet også myndighetene gjennom klimaforliket at byggebransjen skal bli mer bærekraftig. Men for å få dette til, så mener vi at vi er nødt til å ta med ombruk i diskusjonen. Men i dag finnes det ingen infrastruktur som gjør at byggebransjen kan få til dette ombruket. Byggeaktører som for eksempel entreprenører og utbyggere synes det er vanskelig å få tak i tilgjengelig ombrukt materiale, og det er også vanskelig å skaffe den nødvendige dokumentasjonen om tekniske krav som må til for at de skal kunne ta det i bruk. Basert på disse utfordringene har vi valgt å utvikle Greenstock. I starten vil Greenstock være en nettbasert plattform der bedrifter kan kartlegge det materialet de har tilgjengelig i sine byggeprosjekter. Dette vil si at entreprenører og utbyggere kan legge ut det tilgjengelige overskuddsmaterialet de har i deres prosjekter, og tilgjengeliggjøre dette for hele bedriften. Videre vil prosjektarbeidere kunne koble seg opp mot dokumentasjonsinnhenting, mot ombrukskonsulenter og transportfirmaer som kan fasilitere hele ombruksprosessen. Greenstock gjør det derfor enklere å flytte materialer fra ett prosjekt og til et annet. På den måten gjør vi terskelen for ombruk enklere. For bedriftene sin del så vil ombruk bety at de kan redusere avfall, de vil kutte kostnader knyttet til å kjøpe nytt materiale, og det vil være enklere for dem å møte krav om bærekraft for deres kunder og fra myndighetene. Per i dag er vi i gang med å utvikle Greenstock. Vi er i gang med å lage en beta-versjon av plattformen som skal være klar til lansering i slutten av februar. Våre pilotkunder, Asker kommune og undervisningsbygg, er i gang med å teste den ut, så det er vi svært fornøyde med. Den ser per i dag sånn her ut. Sentrale egenskaper med plattformen er at man skal kunne sortere etter hvilken type materiale man ønsker, hvor i landet man befinner seg, og også hvilken krav til dokumentasjon man har. Man vil enkelt kunne søke opp hvordan materialer som er tilgjengelige til å hente. Hvis man klikker seg inn på de ulike materialene, så vil man også få fullstendig oversikt over egenskapene til materialet, og hvilken dokumentasjon som allerede er på plass. Herifra er det enkelt å reservere materialet til sitt prosjekt. Greenstock gjør det derfor enkelt for prosjektarbeidere å finne ombrukt materiale som de kan bruke i sitt prosjekt, og den nødvendige dokumentasjonen som trengs for at de skal ta det i bruk. I fremtiden ser vi derimot ut ser vi for oss at Greenstock vil ha et enda større potensial. Vi ønsker nemlig å utvikle en offentlig markedsplass der ulike bedrifter og privatpersoner skal kunne handle materialer med hverandre. Dette vil inkludere aktører som arkitekter, utbyggere, utviklere, kommuner og også gjenbruksfirmaer. Vi ser derfor for oss å lage en helt ny form for sirkulærøkonomi i byggebransjen. Dersom dette høres interessant ut, ta kontakt med oss. Og ellers må jeg bare si takk for meg.